Stavanger. Av sikkerhetsmessige hensyn bør dere beholde sikkerhetsbeltet fast. Holdes rolig og god i loddrett posisjon. Samt rømning til ja, fri med håndbagasje inntil skiltet med setebeltet slukka. Dere kan jo deaktivere flymodus på deres mobile enhet. Vær forsiktig når du åpner bagasjehylla, sånn at ingen bagasje faller ut. Før du går ut av flyet, ta en siste sjekk, sånn at du ikke glemmer igjen noe ombord. Vær oppmerksom på din overskjæring mellom flyet og broen, eventuelt trappen når du går av. Røyking er først til at de oppmerker dere i kområdet. Vi håper at du hadde en hyggelig tur med oss, Lisa, så står av veien. En til og til igjen, sier vi tusen takk, og ser frem til hvem som er velkommen ombord til oss, Lisa, snart igjen. Welcome to Stavanger. First entry is Peacekeeper's Gate Bus Master. Keep seat back and table left right. And escape for screen from cabin baggage under the seat beside and miss switched off. You are now welcome to deactivate flight mode on your mobile device. Please be careful when opening door and compartments of cabin baggage may pull up. Before leaving us, ensure that you will not let anything belongings behind. Disembarking, be aware of the difference in levels between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope that you have enjoyed this flight with SAS and Star Alliance. Until next time, and from all of us at SAS, thank you. We look forward to seeing you on board again soon.